Velkommen. Vi skal i denne filmen se hvordan vi kan komme fram til et uttrykk for volumet av en kule. Det skal vi gjøre med bestemte integraler, men dette viser også hvordan integralregning kan brukes på praktiske problemer. Vi begynner med å se hva vi skal ende opp med, og det er formelen for volumet av en kule, og den er 4 pi r i tredje tredjedeler, og r det er da radiusen til kula. På figuren her så har vi en sirkel, men vi kan også tenke oss det som en kule, hvor sentrum av kula er sammenfallende med origo i et koordinatsystem. Og da vil avstanden fra sentrum av kula og ut til hvert punkt på kuleskallet ha avstanden r, så den vil skjære x-aksen i x lik r og i x lik minus r, og jeg kan også trekke en vilkårlig rett linje ut til et hvilket som helst punkt, og den vil være r lang. Det vi nå skal tenke oss er at vi deler opp denne kula her i mange tynne skiver, akkurat som med en eggedeler, eller hvis jeg har tatt en ostøvel og skjært opp hele kula i skiver. Og tanken er da at volumet av alle disse skivene her er jo til sammen volumet av kula. Men hva kan vi da si om hver enkelt av disse skivene? Jo, hvis vi tenker oss da en vilkårlig skive som på figuren her, og den ligger da i avstanden x fra origo langs med x-aksen, det er avstand ut til den skiva, så står jo da skiva vinkelrett på den. Og så kan vi si at den har en høyde som vi kan kalle for r med indeks x, altså denne skiva her har en radius selv, og x-aksen går gjennom midten av den skiva, så da sier vi at radiusen til den skiva er rx. Vi kan også si noe om tykkelsen på den, så litt avhengig av det, så sier vi at den har tykkelsen delta x. Og da vil jo et uttrykk for volumet av kula, det vil jo da være summen av alle disse små skivene. Så hvis vi summerer opp alle disse skivene fra minus r og helt opp til r, og så tar vi volumet av hver skive, og hva er volumet av hver skive? Det må være arealet av en slik skive. Men arealet vil jo endre seg etter hvert som vi er, hvis vi er helt ute på tuppen, så er jo disse skivene ganske små. Når vi er inne ved midten, så er de jo mye større. Så arealet av disse skivene vil være en funksjon av x. Så må vi gange med tykkelsen delta x, og da får vi volumet av en skive. Det vi skal se litt nærmere på nå er dette arealet da, av hver skive. Hva kan vi si om det? Og det er jo flaten her sånn. Og da ser vi her at vi får en trekant hvor denne linja som går fra origo, altså midten av sirkelen, og så ut til et punkt på kuleskallet. Hvis vi sier at det punktet ligger akkurat på ytterkanten av en slik skive, så kan vi tenke oss at vi har en rettvinklet trekant, hvor den korte hypotenusen er x lang, og den korte kateten er x lang, og den lange kateten er rx lang, og hypotenusen er r. Så arealet av en skive, eller en sirkel, det vet vi jo er pi areal. Det er formelen for arealet. Mens denne r-en, det er jo da rx, som vi finner igjen her sånn. Så det vi må finne nå, det er et uttrykk for hva rx er. Og da bruker vi denne trekanten som vi akkurat beskrev, fordi at hypotenusen
Jan, det er jo det samme som den ene kateten i Jan pluss den andre kateten i Jan. Så Rx, det må jo da være radiusen, og da er jo det radiusen til kula, minus x i Jan. R i Jan minus x i Jan. Slik. Og hvis vi da erstatter Rx i Jan med det som står her, så har vi da et uttrykk for arealet til disse skivene som funksjon av x. Og med x så mener vi da hvor langs x-aksen vi er. Så da kan vi skrive om denne uttrykket for volumet her. Da lar jeg det stå litt ledig plass foran her, så skal vi se hvorfor snart. Fordi det vi må gjøre først, da, det er jo å summere opp fra minus r til r alle disse små skivene. Volumet av hver enkelt skive, det blir jo da pi ganget med rx i an. Og rx i an, det er r i an minus x i an. Og så skal vi ha med en kvadratrot her. Og så hele uttrykket i an ganget med tykkelsen av hver skive. Hvis vi nå sier at dette her er en grenseverdi, der hvor vi lar delta x gå mot 0, så er dette her i praksis et bestemt integral vi ender opp med da. Da kommer vi inn i del 2 av eksempelet her, fordi at for å finne ut volumet av denne kula her, så kan vi nå se på det bestemte integralet fra minus r til r av uttrykket pi. Og nå ser vi at hele parentesen er i annen, og så er det inni parentesen et rottegn. Så da kan vi bare løse ut dette, slik at vi får r i annen minus x i annen, slik. Så skriver vi da dx. Og hvis vi fortsetter å rydde litt her, så ser vi fortsatt at vi har grensene minus r til r. Og så ser vi at vi får to delintegraler her. Vi får pi r i annen dx. Da bare løser jeg ut parentesen her. Så får vi et integral til. Minus r til r av pi ganget med x i annen dx. Fordi sum og differanse av altså har vi flere ledd, så kan vi da ta det bestemte integralet av hvert ledd her, så. Da jobber vi oss videre. Og dette her, pi r i annen, dette er jo konstanter alt sammen. Så de kan vi jo sette på utsiden. Vi får pi r i annen. Så det bestemte integralet av minus r til r. Da sitter vi egentlig med bare 1 ganget med dx, eller bare faktisk dx. Det ser kanskje litt rart ut, men vi skal se at det her fører ganske greit frem. Og det andre bestemte integralet, det er de samme grensene, minus r til r. Og her kan jeg også sette pi på utsiden, og så har vi x i annen dx som integrand her sånn. Og hvis vi løser opp det, da bruker vi denne firkantparentesenotasjonen, så ser vi at hvis vi da integrerer 1, da den antideriverte til 1, det er jo bare x. Så da får vi pi ganget med r i annen ganget med x. Så setter man på disse grensene minus r til r. Og så tar vi det andre integralet. Og da blir det litt mer komplisert, men pi-en den beholder vi.
Den antiderverte av x i annen, det er en tredjedels x i tredje. Så det var ikke så ille det, eller minus r til r. Nå kan vi jo sette inn grensene. Da setter vi inn for x i det uttrykket her, den øverste grensa r, minus den nederste grensa som er minus r. Så da får vi i den første parentesen her, da blir det pi r i annen. Og så får vi x innsatt r, og så får vi minus det andre uttrykket, men nå x innsatt minus r. Da har vi da slik. Og så tar vi det andre integralet her, og da får vi, jeg setter pi tredjedel, da ganger jeg bare pi med en tredjedel. Og så skal vi sette inn i x r, så da blir det r i tredje, fordi vi har x i tredje, minus, og så setter vi inn minus r, og også dette i tredje. Man må holde tunga litt rett i munnen her, men hvis man er på en måte veldig nøye med hvordan man gjør det, så fører det ganske greit fram. Og da ser vi det første leddet her sånn. Her får vi da r minus minus r, det er 2r. Og ganget med r, så da blir det første her, det blir 2 pi r i tredje. Så det er hele første leddet her, det første integralet. Og det andre her, her ser vi har r i, altså minus r i tredje. Og det ender jo opp med et negativt fortegn. Og så har vi en minus på utsiden her. Så her får vi r i tredje pluss r i tredje også. Og alt dette ganget med pi tredjedeler. Så da ender vi opp med minus. Så her får vi altså 2 r i tredje ganget med pi tredjedeler. Så da blir det 2 pi r i tredje tredjedeler. Og da utvider vi den her. Vi lager litt mer plass her. Helt til slutt, og da ser vi at 2 pi r i tredje, hvis vi gjør den om til tredjedeler, så ser vi at det blir 6 pi r i tredje tredjedeler minus 2 pi r i tredje tredjedeler. Og da har vi 6 pi r i tredje tredjedeler minus 2 pi r i tredje tredjedeler, og det er da 4 pi r i tredje tredjedeler. Og dette er jo faktisk formelen for volumet av ei kule. Dette eksempelet her kan det være lurt å bruke litt grann tid på, for det er mange ting som skjer her. Det ene er jo at det er litt regneteknisk for å komme seg dit man vil. Det blir noen linjer med regning. Men det andre, og kanskje viktigste, er jo denne resonemanget hvor vi tar da en kule og deler inn i skiver, og så lar man tykkelsen av disse skivene gå mot null da, og så ender man opp med et integral, men tanken er at man skiver opp, og så sier man at summen av alle disse skivene er faktisk volumen av kula, og så lager man da flere og flere og tynnere skiver, og så ser man at dette er et integral. Og da blir det jo litt regning, spesielt dette med uttrykket for arealet av hver enkelt skive, at det er en funksjon av x. Der ser man at arealet vil jo endre seg etter hvert som man er på forskjellige steder langs x-aksen. Så gå nøye gjennom, se videoen flere ganger og studere eksempelet nøye, så kan dette her være ganske lærerikt.